Svindlere kan prøve å presse deg for penger på flere måter. En vanlig taktikk å sende e-post hvor de hevder å ha filmet deg via webkameraet ditt, mens du surfer. Samtidig sender de deg gjerne passordet ditt, kjøpt fra en database, for å øke troverdigheten. Uansett hva slags nettsider du har besøkt, ikke la deg presse. De har ikke filmet deg. Pust med magen, slett e-posten og fortsett dagen. Tenk, tenk, klikk.